sånn det. Nei. Ok. Ja. Nå har vi fått lov til å være med å åpne grunnkurs 2 i Rogaland. Vi er jo egentlig ganske godt i gang. Hvilke tanker gjør du deg etter å ha fått lov til å være med nå i noen minutter og se liksom det som utvikler seg her? Ja, det er spennende, for jeg tenker her er det masse fagfolk som har tenkt kanskje jeg skal være litt nysgjerrig på dette her. Så vet jeg ikke riktig hva de har meldt seg på. Og det er nettverk og greier og Nederland og sånn, ja vel, ok. Og så kommer det to av Rogaland Parkinsonforbund styret og kommer og forteller hvordan det er å leve med Parkinson. Hvordan det er å leve med Parkinson med riktig hjelp, eller det de har mest erfaring med er faktisk uten riktig hjelp. Og da håper jeg at de blir virkelig inspirert og tenker, dette må jeg lære mer om, så jeg kan hjelpe. Sånn som de to flotte damene. For vi har jo ganske høye forventninger alle, tror jeg, som er involvert i dette på hvordan dette skal bli. Fra ditt ståsted, hvordan tenker du at forventningene til brukere, pårørende, og kanskje også til helsepersonell, er de annerledes nå enn før, eller hva tenker du om hva vi kan si om hvordan Parkinsonet skal bli, på en måte? Jeg tror, for eksempel, som jeg sa i innledning, så sa jeg at jeg vil at pasienter, brukere skal kunne søke opp noen som har rede på deres tilstand. Det tror jeg folk synes er litt skummelt. Fordi folk vil gjerne gjemme seg litt bort og være litt anonyme, også som fagfolk. Det vil jo brukere også, det hørte vi i sted. Men jeg tror at vi faktisk er nødt til å komme fram med kompetansen vår som fagfolk. Men jeg tror faktisk også at det er utrolig viktig at de som trenger hjelpa får hjelp til å finne ut hvordan skal jeg på en måte bestille, klare å forklare hva jeg trenger hjelp til. Og hvis de ikke får gjort det, så får du en hjelp som noen tror de trenger, og som kanskje ikke treffer. Så det er det viktigste poenget, tenker jeg, at her er det mulighet virkelig for å trene folk, fagfolk og brukere, til å treffe hva som er riktig. Det er min forventning. Den er ganske høy. Ja, men jeg synes det, noe av det mest fantastiske med møtene her i Rogaland har vært å få møte så mye entusiastiske fagfolk som på en måte har sagt at dette har vi tro på, dette vil vi gjerne gjøre, og synes det er veldig inspirerende å få lov til å på en måte gis muligheten til å kunne bli gode i dette. Ja. Og det tror jeg hjelper veldig at man har et tydelig departement, en tydelig politisk ledelse som også er med på å spre den entusiasmen. Så det oppdraget har du jo forvaltet fra vårt slott er veldig, veldig godt. Det håper jeg. Og så håper jeg også at både vi og alle klarer å få med seg at det man lærer, det lærer man. Og så skal man jo selvfølgelig bruke det og sette det ut i livet. Og så håper jeg at folk oppdager at de må fylle på ny kunnskap etter hvert som det går litt tid. Og hvis du har ett års erfaring og bruker det mange ganger, så har du ett års erfaring. Hvis du har ett års erfaring og legger på mer kompetanse, så får du to års erfaring, tre års erfaring, fire års erfaring. Det håper jeg at det der inspirerer folk til å virkelig holde på. Og da kan vi bare lene oss tilbake i sånne departementer og sånn, og så bare klappe. Fordi da er det fagfolkene sammen med brukerne som gjør den store forskjellen. Et halvt år før, det er jo dere som skal på en måte vurdere og ta beslutning på om vi skal teste ut dette over hele landet. Hva tenker du er det viktigste prosjektet med å levere og fokusere på nå for å bidra til at vi ser den utviklingen som vi håper på, både i Oslo og her i Rogaland? Det er effekten av nettverket. Det er effekten av nettverket, og selvfølgelig også mulighetene for hvordan vi kan bruke dette med teknologi. Hvis vi får de to tingene til å fungere, så er det uslåelig, tror jeg. Håper jeg. Og så skal vi få gode råd fra Helsedirektoratet, som jo har oppgaven å gi oss et råd om hva de anbefaler. Nå har de også fulgt dette prosjektet med en ganske stor entusiasme, og jeg tror de også er rimelig godt fornøyd. Så vi krysser fingre. Et entusiastisk og uslåelig team, det er egentlig det vi driver alt på med. Rett og slett.